Hei, velkommen til Mama Catering. Jeg heter Marit. Vi lager og leverer mat til alle slags anledninger. Vi lager alt fra meksikansk til tapas. Vi har også sushi. Vi lager en del påsmørt. Vi er veldig opptatt av at vår mat skal være hjemmelaget. Hvor vi lager alt fra bånd for det gode, tradisjonelle norske kjøkkenet. Og hvor vi tar litt innspill fra andre tradisjoner. Vi kan skreddersy en meny til din dag eller en annen anledning. Ta kontakt med oss, så skal vi gjøre alt for at du skal få en fin opplevelse.